Vel fremme i Danmark er det en rekke kjekke aktiviteter og opplevelser du kan velge mellom. Foretrekker dere en spennende matopplevelse fremfor store doser adrenalin? Hos Grill Academy i kulturbyen Aalborg arrangerer vi teambuilding med grillkurs i hovedsetet til grillprodusenten Weber. Her deles dere inn i lag og konkurrerer mot hverandre. Hvem lager den beste grillmenyen? Hos Weber både tilberedes og nytes maten sammen. Underveis vil du få komplementerende drikke både til arbeidet og til maten. Vi garanterer en morsom, unik og kulinarisk opplevelse. Kanskje det kan friste med et besøk hos Sørgaard Bryggeri i Aalborg. Restaurant, pub og bryggeri i ett. Omvisningen blir selvsagt etterfulgt av en ølsmaking og fantastisk god lunsj hos det danske mikrobryggeriet. Mange liker fart, spenning og adrenalinkick. Det får du på Action House i Løkken. Kanskje det frister med go-kart-kjøring på Nord-Europas største innendørsbane. Eller hva med en halvtimes Formel 1 med pole position? Ønsker du en unik kurs- og konferansetur med jobben, eller en vennetur med vennegjengen? Bli med Fjord Line på en unik opplevelse i Danmark.